på meg noe veldig enkelt. Men så helt plutselig bestemte jeg meg for å ta på meg eyeliner, noe som egentlig ikke var så smart. For når du har dårlig tid, så går det alltid til Så, men det dagens sminke. Så det dagens antrekk, som det Dinos genser. Der skal jeg ikke gå med. Men nå skal vi komme oss ned. Vi skal spise frokost. Og så skal vi gå litt rundt i Paris. Og så skal vi etterpå møtes på disse presentasjonene med Simons og alle disse store menneskene. Yep. Jeg gleder meg! Jeg gleder meg til baguettene. Hva skjer? Det som skjer at vi sitter og venter på at Angelica Blick og Sandra Wille skal komme ned. En blogger fra Sverige, en blogger fra Danmark. Vi skal sammen ta en taxi til der hvor alle presentasjonene og intervjuene skal bli gjort i dag. Så jeg gleder meg. Og jeg tror det blir veldig morsomt og ikke minst inspirerende å få møte dem.